Men en gang for lenge, lenge siden var det en programleder i Smørøy som het Jahn Teigen. Kjena, kjena. Hei. Hei, hei. OL-studio. Nei, du, da må du litt lenger ned i gangen over til Lillehammer. Nei vel, takk så mye. Hei da. Si meg, hva betyr OL? Vi har vært så heldige å få inn pressepappmasjé Mai Haugen fra OL-komiteen. Og velkommen. Men vi er i full gang med å utvikle en snødansprototyp, som vi håper skal gi oss snø i 1994 når det er OL. Kan du holde opp med det? Kan du holde opp med det der? Men folk er jo vant til at skiflyverne flyr. Det vet vi. Det er nettopp derfor vi eksperimenterer med helt nye, nesten snøløse idretter. Og det går ut på at de som finner den utlagte snøen som vi har lagt ut der ute på forhånd, de vinner. Og det er min idé. Fram til en spesial diet bestående av disse pilene her, og det er helt uten bivirkninger. Vi har plukket ut 6 piker i 13-årsalderen og satt de på denne dieten, og skal det bli noe gull, så må vi faktisk da allerede begynne i puberteten. Disse pilene er vårt viktigste våpen, og i medaljesiden, og vårt motto er en pille om dagen gir gull på magen. Det kan jeg ikke se så ut av det der. Ja, ja, ja. Bra, det. Velkommen til øyeblikket. Hei, hei, hei. Hallo, hallo, hvem er det som ringer? Den var god, tenker jeg. Observation mode, et sekund. Stopp! Det kommer det lille putti-putti-putti! Heller gammel og feit, enn ung og teit. Og Donald King kan jo ikke akseptere det hele tatt. Men ellers så har det vært veldig bra nede. Unnskyld meg et lite øyeblikk, bare stikker han uten tur ned. Ja, i dag skal vi ta oss og gjøre noe som er veldig populært i Sverige. Og det er nemlig det med poteter, eller korv som heter der borte. Hva er det her for noe? Det er som svenskene har i stedet for gjort her da. Det er ikke jeg gir meg, jeg tror jeg tar en stikk av her. Nei, han er ikke tam. Nei, det skal være visst.